It's getting late, have you seen my mates? But tell me where the boys get here. It's 7 o'clock and I wanna rock. Wanna get a belly full of beer. My old man's drunker than a barrel full of monkeys. And my old lady, she don't care. My sister looks cute in the braces and booze. A handful of grease in her hair. Hva heter du? Jeg heter Kjell Erik. Det her var veldig trekka. Jeg må bare si det rett ut, at for meg så følte ikke jeg at vi var en match, men jeg koste meg ekstremt mye i stolen, og det var god underholdning. Jeg hadde veldig lyst til å liksom titte rundt stolen for å faktisk se det her, for at det hørtes veldig gøy ut, og det hørtes ut som du koste deg. Hei, er du egentlig en rocker? Jeg er litt sånn blanding. Litt så potet. Litt potet, ja. Jeg storkoste meg, men jeg var ikke helt hjemme i den verden. Noe som egentlig bare feit av meg. Nei, men det er en veldig smal linje her, for du har energien i låta. Du er på den energien, og det gjør du. Samtidig tror jeg du vil hente mer ut ved å holde mer igjen noen steder for å lage en dynamikk. Fordi at du har evnen til å trykke til der du skal. Ja, skjønner. Ja, altså jeg er enig. Det er jo full gass fra start til vi hoppet i stolene vi. Men for all del, du fikk oss alle til å være med fra start til slutt, så tusen, tusen takk. Tusen takk for god underholdning. Takk skal du ha.